Hei og velkommen til denne presentasjonen av Perks Folkefinans. Mitt navn er Morten Grøst, og jeg er daglig leder i selskapet. De seneste årene så har vi sett hvordan tradisjonelle bransjer har blitt utfordret av nytenkende oppstartsselskaper. Uber skapte en revolusjon i taxibransjen med sitt konsept. Og Spotify har jo gjort nedlasting av favorittmusikken din enkelt og tilgjengelig. Ja, eksemplene på industrier som har gjennomgått store endringer er mange. Men vi kan vel ikke si at banknæringen har vært en av disse. Det skal riktignok sies at teknologien har gjort banktjenester enklere og mer tilgjengelig. Ja, vi har for eksempel fått mobilappen, mobilbanken. Men den grunnleggende tanken og grunnleggende måten å drive bank på er temmelig lik det den var for 20-30 år siden. Det betyr for eksempel at rentene på et usikret lån i banken, eller på kredittkortgjelden, hvis du velger å dele den opp, er på mellom 10-20%. Samtidig, hvis du vil sette penger inn i banken, så blir du i beste fall avspist med 2% rente. Jeg har tenkt deg en butikk som kjøper inn denne t-skjorten her for 200 kroner, og selger den videre for 2000 kroner. Det kan jo ikke sies å være spesielt kundeorientert eller nyskapende. Og denne praksisen er i hvert fall ikke inspirert av delingsøkonomien, som for eksempel Uber eller Airbnb er det. Men det er akkurat misforholdet mellom sparerenten og utlånsrenten vi i Perks tar tak i. Differansen mellom det bankene gir til én kundegruppe og det de tar fra en annen, ja, den såkalte rentemarginen, den skaper en unik mulighet i markedet for Perks. Og den gir jo samtidig mulighet for å skape en bedre økonomisk hverdag for mange mennesker. Folkefinansiering handler om å tilby effektive banktjenester, men uten at banken er involvert. Så det vi i Perks gjør, er å tilby en digital markedsplass der de som har penger, kan låne til de som trenger penger. Alle lovpålagte prosesser som skal utføres i forbindelse med etableringen av et lån, og inn- og utbetalinger, ja, det besørger Perks. Gjennom å koble långivere med låntakere på en direkte måte, uten banken som fordyrende mellomledd, så får långiver bedre avkastning på sine investeringer, og låntaker får en mye bedre rente på sitt lån. Våre beregninger viser at man på et gjennomsnittlig forbrukslån enkelt kan redusere kostnadene med 1000 kroner i måneden. På kredittkortgjeld, der renten er enda høyere, ja, da vil selvfølgelig også mulighetene for å kutte kostnader være enda større. Markedet for rentebærende forbruksgjeld, altså kredittkortgjeld og forbrukslån, har heldigvis gått noe ned, som et resultat av et strammere regelverk fra myndighetenes side, og også sannsynligvis på grunn av koronakrisen. Men likevel så er markedet på 129 milliarder kroner, og det er nesten en tredobling på 10 år. Perks ønsker å tilby den delen av markedet som har god kredittverdighet, muligheten til å refinansiere sin dyre forbruksgjeld. Vi skal ikke oppfordre folk til å bruke penger de ikke har, eller til å lånefinansiere en guttetur til London for eksempel. Snarere tvert imot. Vi skal være en del av løsningen på gjeldsproblemene i Norge, ikke en del av problemet. Som sagt, totalmarkedet på 129 milliarder kroner er enormt. Og vi antar at 20% av dette, eller 26 milliarder, vil være relevant for oss. I og med at det er privatpersoner, altså deg og meg, som står bak lånene vi utgir, er det helt avgjørende at vi gjør en grundig jobb med å kredittvurdere de som søker om lån. Som gamle bankfolk så vet vi hvor viktig det er å drive et godt kredithåndverk. Folkelån innebærer at det er de som låner ut pengene som tar kredittrisikoen. Det er da helt avgjørende at vi gjør en så grundig kredittvurdering som mulig før vi godkjenner lånet og legger det ut på markedsplassen. Tar vi med alle former for folkefinansiering i Norge, så ser vi at dette er et marked i kraftig vekst. Ja, totalmarkedet vokste med hele 72% i 2019, og denne takten har fortsatt inn i 2020. Ifølge Norsk Crowdfundingforening så har hele 700 000 nordmenn registrert seg som investorer i folkefinansiering.
Ikke alle disse aktive, men tallet sier jo likevel mye om hvordan folkefinansiering som konsept brer om seg blant befolkningen. Så langt så det finansiering av selskaper gjennom lån eller egenkapital som dominerer. Men vi skal ikke lenger enn til Sverige for å se at folkefinansiering i privatmarkedet har hatt en utrolig utvikling. Det ledende selskapet i Sverige heter Lendify, og de har til nå utstedt lån for rundt 3 milliarder, og ved siste kapitalinnhenting så ble selskapet verdsatt til 1,6 milliarder svenske kroner. Med tanke på at verdien på selskapet i 2016 var 210 millioner, så kan man trygt si at aksjonærene har fått være med på en fin reise. Utviklingen innenfor folkefinansiering av usikret gjeld i Norge ligger noen år bak Sverige. Men det all grunn til å tro at veksten her i landet vil ligne på den man ser i Sverige. Dessuten så jo rentene på usikret gjeld i Norge høyere enn i Sverige. Så forbrukerne har faktisk en enda større grunn til å refinansiere sine lån her til landet enn det de har i Sverige. Hvorfor skal man investere i Perks? Markedet for usikret kreditt har jo, som jeg nevnte, vokst kraftig de siste årene, men nå kommet over en ny fase. Myndighetene har strammet inn på regelverket, og muligens har koronakrisen også bidratt til at markedet ble redusert med 6% i første kvartal. Men vi ser også tegn til at forbrukerne lei av å betale skyhøye renter for lånene sine. Det kan virke som om flere og flere stiller spørsmål ved bankenes praksis, og ikke lenger vil finne seg i å akseptere produkter og betingelser som omtrent de samme som for 10 år siden. Dette åpner opp muligheten for en aktør som Perks. Gjennom moderne tekniske løsninger, solide kreditprosesser og tydelig markedsføring skal vi utfordre gjeldende praksis og tilby forbrukerne noe nytt og bedre. Perks kreditpolicy innebærer at mange som gjerne vil ha bedre lånebetingelser, dessverre vil få avslag på sin søknad. For å kunne ha et godt tilbud også til disse kundene, har derfor Perks inngått en samarbeidsavtale med Storebrand Bank. Avtalen betyr at kundene som får avslag på sin søknad hos Perks, kan få tilbud om å fortsette søknadsprosessen hos Storebrand. Mens Perks tilbyr renter fra 4,5% til 7,9%, har Storebrand renter fra 7,9% til 12,9%. Det er noe høyere enn Perks, men er likevel langt under det forbrukslånsbankene og kreditkortselskapene opererer med. Perks får en provisjon av Storebrand Bank for de lånene de utbetaler, og på den måten så utvider vi vårt markeds- og inntektspotensialet betydelig. Som vi så tidligere, så har svenske Lendify hatt en fantastisk utvikling i både utlånsvolumer og selskapsverdi. En viktig grunn til denne utviklingen fra 2017 var at de fikk kapital til å markedsføre seg. Perks har nå lagt bak seg en investerings- og utviklingsfase, og nå den tekniske plattformen på plass og ferdig testet. Vi har investert i ny visuell profil, nye hjemmesider, vi har forenklet søknadsløsningen, og vi har produsert digitalt markedsføringsmateriell. Når det gjelder markedsføring, så har vi de siste ukene testet ut kommunikasjonen og også ulike kommunikasjonskanaler. Dette har gitt oss verdifull erfaring vi tar med oss videre. Det har også gitt oss over 15 000 besøk på perks.no og en god indikasjon på at budskapet vårt fenger. Nå vil vi fortsette arbeidet med å gjøre konseptet folkelån og Perks kjent i markedet, og da trenger vi penger for å kunne fortsette markedsføringen, i tillegg til å drifte selskapet. Vår forretningsmodell innebærer at hoveddelen av inntektene kommer ved inngåelse av kundeforholdet, med låntaker. Vi får nemlig 3% av det utbetalte lånebeløpet, og så tar vi i tillegg 29 kroner i månedlig administrasjonsgebyr. Fra Storebrand Bank får vi en provisjon på omtrent tilsvarende nivå, basert på de lånene vi formidler til dem. Vi har også inntekter fra de som investerer i lånene på plattformen. De belastes 0,9% i året av den investerte kapitalen. I og med at hoveddelen av inntektene kommer tidlig i kundeforholdet, så begrenser det behovet for kapital, og det gjør også at vi regner med å vise positive tall ca. 12 måneder etter at vi setter i gang en større mediekampanje. Det var det jeg ønsket å si om Perks Folkefinans, og da har jeg gleden av å åpne opp for innkommende spørsmål.
Hei, mitt navn Ingeborg Mathisen, og på vegne av potensielle investorer så har jeg en del spørsmål. Hei Martin, takk Hei. For en fin presentasjon. Takk for det. Dere gjør nå en crowdfunding av dere selv som crowdfunding-selskap. Hvorfor har dere valgt denne måten å hente kapital på? Jo, det er ganske enkelt fordi vi i dette stadiet av selskapets utvikling så tenkte vi at nå skal vi følge vår egen medisin. Crowdfunding som konsept er jo relativt nytt i Norge, men vi ser at det blir stadig større. Og ikke minst innhenting av kapital til selskaper vokser kraftig. Og vi ser at det er et investormarked der ute. Investorer som ønsker å være med på reisen til nye selskaper, som er i ferd med å skulle ta viktige steg for å utvikle seg. Og da tenkte vi at nå er vi kommet til en fase hvor vi kan henvende oss til det større markedet. Vi mener vi har et spennende konsept, et godt selskap, et godt produkt. Da er det naturlig å prøve å få med mange aksjonærer, blant folk som kanskje ikke kjenner oss så godt i dag. I oppstartsselskaper er det en del risiko, men dere har holdt på en stund. Hvilke risikofaktorer ligger igjen hos dere? Ja, det er som du sier, alltid risiko i et oppstartsselskap. Nå har jo vi holdt på siden 2017. Og så kan man jo stille spørsmålet om vi fortsatt er et oppstartsselskap. Men vi har forhåpentligvis tatt vekk de verste barnesykdommene og eliminert en god del risiko. Vi har brukt disse årene på å utvikle den tekniske plattformen. Vi har fått på plass trygge prosesser. Og vi, ikke minst så har vi fått de nødvendige tillatelser fra myndighetene, fra Finanstilsynet. Så vi mener jo at en del av risikoscenarioet er redusert betydelig. Vi ser at markedet er der ute. Det som gjenstår å teste ut nå, og som jo selvfølgelig er en usikkerhet i seg selv, er hvorvidt markedet er mottagelig for vår kommunikasjon, om vår markedsføring vil fungere. Men det er vel kanskje den viktigste risikoen som ikke vi har helt kontroll på enda. Vi har ikke nok testet en del i forskjellige kanaler, med forskjellige budskap, men i relativt beskjeden skala så er det vanskelig å konkludere 100%. Men ja, med det produktet vi har, og med det markedet som er der ute, med det lånevolumet som er moden for å refinansieres, så tror vi at de aller, aller fleste risikoene skal være tatt bort. Hvilken utvikling ser du for deg fremover da? På kort og lang sikt? Ja, på kort sikt så er det klart at nå har vi lyst til å skape forretningsvolumer. Vi har som sagt alt av infrastruktur på plass. Vi har kunder allerede på plattformen, både på investorsiden, på långiversiden altså, og på låntakersiden. Nå ønsker vi å komme ut til flere. La flere få muligheten til å refinansiere dyre lån med billigere folkelån. Og til det så trenger vi markedsføring for å skape nødvendige volumer. Så på kort sikt så handler det om å få opp aktiviteten på plattformen gjennom god markedsføring og gjennom at vi i selskapet jobber med fortsatt utvikling av selskapet. Det er klart dette er en dynamisk verden. Vi skal jobbe med å hele tiden sørge for at vi ligger i forkant av utviklingen innenfor folkefinansiering og med gode digitale opplevelser for våre brukere. Som aksjonær så er man jo opptatt av å realisere gevinster og eventuelt avslutte investeringen sin. Hvilke exit-muligheter ser du for deg? Ja, nei, vi er veldig klare over at exit er et aktuelt tema. Og per i dag så er jo ikke Perks-aksjen notert noe sted. Vi ser for oss en notering på en aktuell markedsplass. Det kan godt være OTC i løpet av en toårsperiode. Dere har en del gode ambassadører som dere setter stor pris på. Hvordan kommuniserer dere med aksjonærene deres i dag? Ja, det er riktig. Vi har jo faktisk en stor aksjonærbase. Og det er alt fra gründere og oss i ledelsen selvfølgelig, til venner, familie og andre som har blitt kjent med Perks på forskjellige måter. Og med dem så kommuniserer vi på forskjellige måter. Vi bruker en plattform som heter Crowdworks, hvor vi sender ut nyheter. Vi har også jevnlige aksjonærbrev med oppdateringer til markedet, eller til våre aksjonærer. Så det er faktisk et område vi har prøvd å fokusere en del på, bli bedre på siste halvåret. Og vi vet at informasjon er viktig, og man får aldri nok informasjon. Så vi prøver å være flinke til å informere våre aksjonærer når det er nyheter om selskapet vi mener er viktig å få ut. Styret har nå vurdert selskapet til å være verdt litt over 50 millioner kroner. Hvilke verdier er det som ligger der? Det har jo allerede blitt lagt ned 21,5 millioner kroner i selskapet.
gjennom utvikling av den teknologiske plattformen og andre kostnader som løper på når man har vært i aktivitet i en treårstid. Slik at det jo et element i det. I tillegg så har det blitt lagt ned tusenvis av arbeidstimer som ikke nødvendigvis har blitt betalt. Så er det klart, som vi har snakket om i presentasjonen, avtalen med Storebrand Bank mener vi har stor betydning for selskapet. Den er også med på å drive verdien i riktig retning. Og ikke minst så tenker jeg at markedspotensialet, det store volumet av forbrukslån, kredittkorthjelp, som vi kan ta tak i og refinansiere til langt bedre priser for forbrukerne, er jo med på å også ha en viss verdidrivning på selskapet. Dere har jo en del spennende investorer, som du nevnte, med familieselskaper og finansmeglere. Og du har selv også investert. Ja, og det synes jeg er helt naturlig. At jeg som leder av selskapet viser at jeg tror på det vi driver med, gjennom å være investert i selskapet. Og det samme gjelder de andre ansatte. Og alle har aksjer hos oss. Alle som jobber i selskapet har aksjer. Og det at vi har fått med oss til dels profilerte aksjonærer, det er jo en tillitserklæring. De har vært med oss, mange av dem, fra starten av, og vært med oss gjennom reisen og bidratt på en veldig god måte. Det er selvfølgelig noe vi setter pris på. Folkefinansiering, det handler jo om å koble sammen de som har kapital mot de som søker eller trenger kapital. Da. Hvordan, kan du fortelle hvordan dette foregår i praksis hos dere? Ja. Det foregår fra låntakers side på den måten at man går inn på perks.no og starter rett og slett søkeprosessen med å logge seg inn med BankID. Og på den måten så er allerede deler av søknadsskjemaet fylt ut med informasjon som vi henter opp fra sentrale registre. Da gjør vi et såkalt kall mot kredittopplysningsbyrået Experian og får en kredittscore på kunden. Den brukes jo da til å sette en pris på lånet dersom kunden har høy nok kredittscore. Så kunden fyller ut et digitalt skjema som er gjort så enkelt som overhodet mulig. Vi gjør en kredittvurdering både basert på den digitale prosessen, men vi tenker også at det er lov å bruke huet i dette. Slik at vi sjekker alltid manuelt alle lånesøknader. Det innhentes opplysninger fra gjeldsregisteret, fra skattemyndighetene, da tenker jeg på siste skattemelding, lønnsslipper etc. Og så bruker vi ikke minst en selvutviklet løsning, en såkalt disponibel inntektskalkulator, hvor vi verifiserer at kunden faktisk har råd til å ta det til lånet. Det er enten det er refinansiering eller om det skulle være et nytt lån. Når kunden har gått gjennom alle prosessene hos oss, så legger vi lånet ut på plattformen, slik at de som har registrert seg som långivere hos oss, kan se at nå ligger det et nytt lån på plattformen, og vurdere om man vil gå inn og investere i dette lånet. Når lånet er fylt opp, normalt så tar det 3 til 5 dager. Det kan ta lengre tid også, litt avhengig av lånets størrelse. Så utbetales lånet til låntaker. Alt det besørger vi selvfølgelig. Og låntaker starter å betale månedlige renter og avdrag på samme måte som om man ville gjort hvis man hadde hatt et lån i en bank. Vi sørger selvfølgelig for å ta imot renter og avdrag på månedlig basis, og distribuerer det videre til de som har satt penger i lånet, slik at de får månedlige innbetalinger proratorisk i forhold til hva de faktisk har satt i lånet. Her gjør dere en stor jobb med kredittvurdere, de som søker lån. Hva skal til for å slippe gjennom det nøkkelhullet? Ja, som jeg nevnte, så er dette med kredittvurdering viktig. Det er, i motsetning til i banken, så er det ikke vi som har kredittansvaret. Det er den enkelte långiver som står som tar risikoen. Men da må jo vi som uavhengige låneformidler gjøre en grundig jobb med kredittvurderingen. Og det betyr at vi legger lista ganske høyt. Låntakerne vil være i det øvre sjiktet når det gjelder kredittverdighet. Som jeg sa, det er ca. 20% av den totale utestående gjelden i Norge, som da er på 130 milliarder, som vi mener er relevant for folkelån. Det er de vi mener vil ha god nok kredittskår og kredittverdighet for øvrig til å slippe inn på plattformen. Ok. Men da er det jo også en ganske stor gruppe som ikke får folkelån. Er det derfor dere har dette samarbeidet med Storebrand? Ja, det er helt riktig. Vi avslår
de aller, aller fleste av søknadene. Og det, sånn vil det være. Men de vi avslår, en stor gruppe av de vi avslår, de får en mulighet til å søke om lån i Storebrand Bank. Det er ikke slik at de automatisk blir overført, men de får vite at de dessverre ikke får lån hos oss, men at de kan få gå videre i søknadsløpet hos Storebrand Bank. Storebrand som bank kan ta noe høyere risiko enn det vi gjør. De har også noe høyere renter. Våre renter går fra 4,5% til 7,9%. Det er der Storebrand Bank starter. De går fra 7,9% og opp til 12,9%. Det er jo da høyere enn det vi har, men det er likevel langt bedre enn det de aller, aller fleste av kundene som søker om oss har på sitt forbrukslån eller på sitt kreditkort. Så på den måten så øker jo vi vårt markedspotensiale og inntektspotensiale gjennom at vi overfører kunder til Storebrand Bank, og Storebrand gir oss en provisjon for de lånene de utbetaler. Men å finansiere et lån, det krever jo at også noen lånegivere. Mm. Hvordan er det dere nå har klart å få over 1000 lånegivere registrert på deres plattform? Ja, det er faktisk et godt spørsmål, fordi vi har ikke annonsert for å få långivare. All vår markedskommunikation har varit med hänsyn på att rekrytera låntagare, men vi har fått långivare som har skönt att folkfinansiering är avhängig av två parter, som har sett våra annonser för låntagarna och på den måten gått in på hemsidan och registrerat sig och varit med på att investera i lån. Så utan dem hade vi inte kunnat driva business. Når vi nå skal vokse ganske betydelig, så tror jeg nok at vår kommunikasjon også skal dreies mot långivare i større grad enn vi har gjort hittil. Ja. Men nå er det slik at å investere i lån, hvor man forventer en høyere avkastning enn den risikofrie, innebærer jo at noen av lånene vil nødvendigvis gå tapt. Hva gjør dere for å minimere sannsynligheten for at det skal skje? Ja det er helt riktig. Og den strenge kreditpolicyen vår, er jo helt konkret myntet på å ta ned risikoen, kreditrisikoen, så mye som mulig. Men det skjer ting. Det kan skje endringer i kundenes livssituasjon, for eksempel. Men vi gjør da flere grep. For det første så har alle låntakere mulighet til å tegne en gjeldsforsikring, som forsikrer mot arbeidsløshet, for eksempel, mot varig sykdom, mot død. Det er noe en ting. Men vi har også et godt samarbeid med inkassoselskapet, Lovell. Og dersom kunden misligholder to terminer, man tror ikke betaler to måneder på rad, så overføres kravet til inkasso. Og da forfølger vi det kravet på vanlige måter gjennom Lovells systemer, med inkasso på pådrag. Dere har jo, Storebrand Bank har jo inngått en avtale med dere, og anser jo dere som en tillitsfull partner. Jeg gratulerer med det samarbeidet. Vi har jo snakket litt inn på det, men kan du fortelle litt mer om hvordan dere samarbeider? Ja, nei, det er klart, for oss som et lite selskap, så var det en tillitserklæring at Storebrand Bank ville samarbeide med oss. Det er jo også en fjerde i hatten til Storebrand, at de ønsker å følge med på utviklingen i fintech, og at de har tro på folkefinansiering. Samarbeidet er da basert på at, som jeg nevnte, de kundene som nesten når opp til kreditkravet hos Perks, men ikke helt, de får muligheten til å gå videre i Storebrands prosess. Og når de sier ja til det, så er de ute av våre hender. Da blir de en del av Storebrands portefølje. Det er Storebrand som følger dem opp på alle måter. Slik at vi overfor Storebrand opererer som en agent, rett og slett. Dere opererer på digital løsning. Er skalering en utfordring? Nei, og det var bevisst da løsningen ble implementert. Den skulle være skalerbar. Vi har høye ambisjoner. Vi har tenkt å vokse. Vi har tenkt å ta inn mange kunder, utstede mange lån, store volymer. Da må løsningen være skalerbar. Slik at det skal ikke være en utfordring i vårt system, nei. Men dere tar ikke noe rentemargin mellom långivare og låntaker, men hvordan er dere da tjener penger? Nei, rentene går rett mellom låntaker og långivare. Det er helt riktig. Det vi tjener penger på er etableringsgebyret. Låntakerne på vår plattform betaler 3% av det utbetalte lånet til oss.
Har du søkt om 100 000 og fått det innvilget, så får du utbetalt 97 000. Du eller da banken hvor du ønsker at vi skal refinansiere. Og det er litt viktig å si. Når det er søknad om refinansiering, så går pengene direkte til din kreditor. Det går ikke først til deg som låntaker, slik at du skal betale kreditor. Vi overfører det direkte. Men altså, 3% tar vi, og det er en hovedinntektskilde. Og så har vi et administrasjonsgebyr på 29 kroner i måneden. På långiversiden så har vi et investeringsgebyr som er på 0,9% av det investerte beløpet i året. Så det er våre inntektskilder. Fra Storebrand så får vi også et etableringsgebyr som er på nivå med det vi tar fra kundene på vår plattform. Men hvordan kan dere drive mer kostnadseffektivt enn bankene gjør? De tradisjonelle bankene? Ja, vi er jo et nytt selskap, har kunnet benytte oss av ny teknologi, nye digitale løsninger som gjør det rimeligere å drive. En annen stor forskjell er at vi har jo ikke noe krav om egenkapitaldekning slik bankene har. Slik at det er en del kostnader vi rett og slett unngår. Så det er en kombinasjon av gode tekniske løsninger, ingen gammel teknisk gjeld, og da at vi slipper egenkapitalkravet som bankene må belastes med, som gjør at vi kan drive så effektivt og sånn sett klarer oss med lavere inntekter enn det bankene må ha for å drive lønnsomt. Men nå er det sikkert mange som lurer på hvorfor dere ligger i segmentet usikret kreditt og ikke lån til SMB-markedet. Hvorfor er det sånn? Ja, SMB-markedet har vokst mye raskere og kommet mye lenger når det gjelder folkefinansiering enn privatmarkedet. Grunnen til at vi har valgt å satse på privatmarkedet er fordi vi ser potensialet for forbedrede nye løsninger i det markedet. Privatpersoner har krav på bedre finansieringsløsninger, de også. Det er ikke bare bedrifter som har. Så derfor så ville vi ta tak i det markedet. Potensialet, det har vi jo sett, det er kjempestort. Og dessuten, vi som er i ledelsen av selskapet, vi har ganske omfattende erfaring fra det segmentet, fra tidligere arbeidsgivere. Så det er det vi, det er kanskje der vi har vår spisskompetanse. Så det var et naturlig valg for oss, og det er jo lite konkurranse i det segmentet i Norge i dag. Det er i tillegg til oss et annet selskap som opererer med denne form for låneformidling. Du nevnte tidligere at markedsføringen er avgjørende for at Perks skal lykkes. Fortell kort hvordan dere jobber med det. Ja. Vi har vært heldige og fått etablert fra starten av egentlig et såkalt marketing advisory board, hvor venner av Perks med tung og relevant erfaring fra markedsføringsroller i næringslivet, reklamebyråer, mediebyråer, PR etc. har deltatt på dugnad og kommet med gode råd til Perks når det gjelder markedsføring. De har også bygget kommunikasjonsstrategien og gitt oss forslag til en medieplan. Så jeg føler at vi har et ganske bra utgangspunkt for å ta dette videre. Den jobben som har vært gjort av disse ressurspersonene og denne gruppen har jo gitt oss en ganske god plattform for å drive markedsføring videre. Så er det sånn at du vet ikke hvordan markedsføringen fungerer før man er ute i media. Men jeg tror i hvert fall at den er ganske gjennomtenkt. Vi tør å ta en posisjon som er annerledes enn det bankene og de tradisjonelle utgivere av forbrukslån, kreditkort har. Vi skal være tydelige, og vi skal ta en posisjon, vi skal bygge merkevaren Perks, vi skal skape oppmerksomhet og kunnskap om folkelån, og det tror jeg vi har de rette menneskene på laget til å kunne gjøre. Ja. Du har nevnt tidligere Lendify som en suksess i Sverige, men vi har jo også noe som heter SOPA og Funding Circle. Hva er det som hindrer de i å tre inn i det norske markedet? Ja, det er spennende å se hvordan disse selskapene vokste i sine respektive markeder, og de fortsetter å vokse. Det kan i dag se ut som de er mer enn nok med å ta unna veksten i sitt eget hjemmemarked. Rent bortsett fra det så er det klart at å komme til Norge med et crowdfunding-konsept er ikke det samme som å utvikle det i sitt hjemmemarked. Det er andre regulatoriske, jeg skal ikke si hindringer, men det er andre regulatoriske forhold som oppfylles, så det er ikke gjort i en håndvending. Derfor så tror jeg nok at de i hvert fall
nære fremtid vil fortsette å utvikle eget hjemmemarked. Skulle de komme til Norge, ja, men så er det bare en bekreftelse på det attraktive markedet vi har her. Men det er klart, vi har et godt forsprang, både regulatorisk og ikke minst med kjennskapen vi har til det norske markedet. Og nå når vi kommer ut i media, så skal vi skape en posisjon for Perks som leder i det norske markedet. Helt avslutningsvis, hvorfor skal jeg kjøpe aksjer i Perks? Ja, hvorfor skal du kjøpe aksjer i Perks? Vi har snakket mye om markedspotensialet. Vi har snakket om at det er på høy tid at forbrukslånsbankene utfordres, at kredittkortselskapene utfordres. De har ikke fulgt med i timen. De har utnyttet, er det lov å si, folks sløvhet gjennom å ta skyhøye renter på lånene. Det markedspotensialet der, det skal vi benytte oss av og skape en fornuftig forretning ut av. Så er det slik at Perks er kommet mye lenger enn for noen år tilbake, åpenbart. Vi har som nevnt utviklet løsningen. Vi er klare til en scale-up nå. Så jeg tror at hvis man har tro på at det er på høy tid at det kommer nye løsninger også for privatpersoner innenfor finans, så er Perks et veldig godt alternativ for en investering. Tusen takk skal du ha. Takk.